Denne boka kan du ikke unngå å legge merke til. Den forsiden er jo nesten sånn ubehagelig rosa. Og diktene, innholdet, er heller ikke så veldig behagelige. De gjør vondt. Ruseth skriver sanselige, kroppslige og triste dikt, og jeg opplever at det er noe hardt ved de. Han har selv sagt at diktsamlingen er en poetisk fortelling om å prøve å holde seg fast i livet og å møte døden i livet. Og jeg har også lest at han skrev diktsamlingen etter 22. juli, hvor han mistet noen. Hvem har sovet i senga hennes? Hvem har vært i kroppen hennes? Hvem har skrevet i dagboka? Ingen har sovet i senga hennes. Ingen har vært i kroppen hennes. Ingen har skrevet i dagboka. Men senga gynger og knirker, og kroppen brenner og svir. Hun er ryggen, hun er luftrøret, spiserøret og brystbeinet. Hun er nakken, lårene og ryggmargen. Hun er høyre halspulsåre og brystveggen. Mellomgulvet og bukhulen. Hun er høyre og venstre arm. Hun er alt inntil virvelsøylen. Hun er virvelsøylen. Hun er utenfor sin egen kropp. Hun er for vakker til å beskrives, allikevel skriver jeg at hun er en fugl. Skulle hun være en fugl, måtte hun være en gribb som sirkler over sitt skjønne vesen med et lite smil.